At first, Munch adds domestic details to the periphery of the painting, such as a chair, a glass, a bottle, a flower pot on a window, and curtains. Then, slowly, over the months, he begins to remove these details, concentrating more and more on the head of his sister. Munch's affair with Mrs. Heyberg is already deteriorating. He takes the hand of his sister and paints it in broad and vague strokes, blurring out its ability for human contact. Hånden hennes var stor og grov. Hun bøyde seg mot ham, la sitt kinn inntil hans. Han vred hodet bort, så hans munn ikke møtte hennes. Hun var for motbydelig. Jeg så du var ute og gikk tur med en annen mann I går. Ja, bare en venn. Bare en venn? Jeg hadde stått og ventet på deg over en halv time, og da du endelig kom, så... Du gikk jo bare rett forbi, du hilste jo ikke på meg engang. Jeg var der med løytnant Lund. Nå ja, du var ute med Lund. Det var bare en venn av meg. Det noe å ta sånn på vei for? Nei, men det er en venn av meg. Vi må da kunne få møte. Skrik sånn, jeg... Ja, du kan høre oss alle sammen. Men I helvete, du vet, jeg har hundrevis av ting å tenke på. Jeg orker ikke dette her. Dette kan ikke fortsette, det vet du. Jeg sto og ventet over en halv time på deg. Hvem var det? Bankiere. Ja, du... The year 1886. The French government presents the United States with the Statue of Liberty and equips its own army with a Lebel smokeless powder rifle. Kanskje hvis jeg går og snakker med henne og forteller henne at det min feil alt sammen, kanskje hun skal bry seg om meg. At jeg kanskje gjerne kunne dø for henne. Det ikke noe flir av! Kvinner her I Kristiania med de samme kvaliteter som henne. Så synes jeg det vanskelig å finne ut. Hva det som mitt liv for fremdeles? Også med menn, selv om jeg forsøker å leve fritt med menn. Også har de samme innstilling. De mener at en kvinne skal oppdres på den måten og på den måten og på den måten som jeg ikke kan. Som meg umulig. Det langt om midnatt. Og det hver eneste kveld du ute. Du aldri hjemme mer. Så du ikke. Ditt meg ikke. Du full? Hva det du gjør ute? Det var bare en del. Det ikke noe som på vei for. Hva som på vei for? Det vet jeg hundrevis av ting å tenke på. Dette kan ikke fortsette. Og jeg nettopp føler at... Hvis jeg skal noensinne finne frem til det som meg selv, så kan jeg I hvert fall ikke følge de normene de har. Og selv disse mennene jeg sammen med som sier at de frie, og de gjerne burde være sammen med frie kvinner, selv de har normer som jeg føler holder meg igjen, og som stopper min frihet og min... Jeg vet I grunn av ikke hva min frihet engang. Ja,
orker ikke mer av dette her. Jeg klarer ikke mer, det vet du også. Ikke la oss snakke sånn til hverandre. Vi burde ikke, vi må ikke gjøre det.